Visste du at en liten daglig vane kan stille eliminere risikoen for 90% av de sykdommene vi frykter mest? Høres utrolig ut, ikke sant? Men stadig flere studier bekrefter det som eldgamle tradisjoner og moderne forskere har sagt i årevis. Helse din formes i stor grad av vanene dine, ikke bare genene eller medisinene dine. Hvis du er over 60, har du sannsynligvis fått høre hva du ikke skal gjøre. Ikke beveg deg på den måten. Ikke glem pillene dine. Men hva om du i stedet ble fortalt at det er noe du kan gjøre som kan gjenopprette hukommelsen din, redusere kreftrisikoen, rense blodårene dine og til og med løfte humøret ditt? Dette handler ikke om magiske eliksirer eller dyre apparater. Det handler om 6 enkle vaner som er så vanlige at de fleste overser dem. Men hvis de gjøres daglig, kan de utløse noen av de mest kraftfulle helbredelsesresponsene i kroppen din. Enten du håndterer høyt blodtrykk, sliter med hjernetåke, eller bare ønsker å føle deg som deg selv igjen, kan disse 6 vanene være din store forandring. Så, hvis du er lei av å se energien din forsvinne år etter år og lurer på om det bare er en del av å bli eldre, bli med meg. La oss komme i gang. Nummer 1. Morgenhydrering. Den første vanen er så enkel, men blir så ofte hoppet over, å drikke et fullt glass vann som det første du gjør om morgenen. Du ville blitt overrasket over hvordan noe så vanlig kan ha så ekstraordinære fordeler, spesielt etter fylte 60, når vi sover, går kroppen vår 6 til 8 timer uten vann. Det er lang tid uten hydrering, spesielt for hjernen, leddene og hjertet og blodårene våre. De fleste våkner mildt dehydrerte, og denne tørre starten på dagen utløser en kaskade av problemer, tregere fordøyelse, tikkere blod, redusert oppmerksomhet og økt betennelse i kroppen. Hvorfor betyr dette noe for hukommelse, kreft og sirkulasjon? Fordi dehydrering er lumsk. Det gjør blodet ditt tregt, og tvinger hjertet til å jobbe hardere. Det begrenser oksygentilførselen til hjernen, noe som gjør deg uklar og glemsom. Og verst av alt, det svekker kroppens naturlige avgiftningssystemer, leveren og nyrene, som er din første forsvarslinje mot giftstoffer og unormal cellevekst. Faktisk viser studier at kronisk dehydrering har vært knyttet til høyere risiko for nyrestein, urinveisinfeksjoner og til og med visse krefttyper som blære- og tykktarmskreft. Men her blir det interessant. Å starte dagen med 1 eller 2 glass rent vann kan umiddelbart endre hvordan hele systemet ditt fungerer. Det kickstarter metabolismen, skyller ut avfall som bygger seg opp over natten, og øker blodets flyt, noe som letter belastningen på hjertet. For eldre som sliter med stive ledd eller morgenverk, kan denne vanen alene gjøre det litt mindre slitsomt å stå opp av sengen. Tenk på det som en tilbakestillingsknapp. Før kaffen, før frokosten, til og med før du sjekker telefonen, bare drikk vannet ditt. Noen tilsetter sitron eller en klype havsalt for å balansere elektrolytter og gi et forsiktig dytt til fordøyelsen. Det er flott, men rent vann fungerer også. Det som betyr noe er konsistens. Dette er ikke en engangsfiks 1 gang i uken. Kroppen din trenger denne gaven hver eneste morgen over tid. Denne ene vanen støtter klarere tenkning, bedre eliminering, mer energi og forbedret immunrespons. Fordi en hydrert kropp er en motstandsdyktig kropp. Jeg kjente en 82 år gammel mann som het Harald, som begynte med dette etter at legen hans fortalte ham at han var borderline hypertensiv. Han endret ikke så mye ellers, men hver morgen fylte han et høyt glass med filtrert vann, drakk det sakte og ventet 10 minutter før han tok kaffen sin. På 3 måneder sank blodtrykket hans. Energien hans kom tilbake, og han glemte mindre. Han lo og sa, det viser seg at jeg ikke ble gammel. Jeg var bare uttørket. Noen ganger er løsningen ikke komplisert. Den blir bare ignorert. Så, før du griper etter en pille eller en ny legetime, spør deg selv, ga jeg kroppen min den trengte først i dag? 1 glass vann virker kanskje ikke kraftfullt, men gjort daglig er det absolutte. La oss fortsette. Den neste vanen vil kanskje overraske deg enda mer. Nummer 2. Daglig rask gange. Den andre vanen som kan få 90% av sykdommer til å forsvinne, en enkel rask spasertur hver eneste dag. Ja, gange, ikke løping, ikke sprinting, ikke klatring i trapper som en elitesoldat. Bare gange med intensjon. Og likevel er det en av de mest kraftfulle tingene du kan gjøre for hele kroppen din, spesielt etter 60. Gange handler ikke bare om bevegelse. Det handler om sirkulasjon. Det handler om å utløse de naturlige rytmene som holder blodet i flyt, leddene smurte og hjernen skarp. Når du går raskt, selv i bare 15–30 minutter, aktiverer du nesten alle systemer i kroppen. Pulsen øker, oksygentilførselen forbedres, og musklene dine trekker sukker ut av blodet,
noe som er flott for å håndtere blodsukker og redusere risikoen for type 2 diabetes. Men fordelene går mye dypere. En av de mest undervurderte effektene av daglig gange er dens rolle i hukommelse og mental klarhet. Studier har vist at eldre som går raskt regelmessig, har økt volum i hippocampus, den delen av hjernen som er knyttet til hukommelse. Og ikke bare hvilken som helst hukommelse, men den typen som hjelper deg å huske navn, avtaler eller hvor du la nøklene dine. Når blodet strømmer fritt i hjernen, holder nevronene seg godt næret, godt oksygenert og mye mer aktive. Og hva med kreft? Selv om gange ikke kurerer kreft, har konsekvent fysisk aktivitet vist seg å senke risikoen for flere typer, inkludert tykktarmsbryst og endometriekreft. Det hjelper med å regulere hormoner, forbedrer immunovervåking, noe som betyr at kroppen din er mer sannsynlig til å fange og ødelegge farlige celler tidlig og redusere betennelse, som ofte er miljøet kreft trives i. Nøkkelen her er at det må være bevisst. En rolig spasertur gjennom matbutikken er ikke helt det samme. Du må svinge litt med armene. Øk tempoet nok til at du blir litt andpusten, men fortsatt kan føre en samtale. Gjør det ute hvis du kan. Sollyset og frisk luft gir enda flere fordeler. Men innendørs fungerer også. Vanen er viktigere enn omgivelsene. La meg fortelle om en kvinne jeg kjente som het Kari. Hun var 76 da hun begynte å gå daglig, etter at legen hennes anbefalte det for høyt kolesterol. Først gikk hun bare 5 minutter rundt kvartalet. Innen noen måneder hadde tallene hennes forbedret seg, hun så bedre, smilte mer og tok opp igjen kryssord, noe hun hadde gitt opp på grunn av hjernetåke. Gange ryddet opp i hodet hennes på flere måter enn én. Det er også en psykologisk side ved dette. Å gå daglig gir en følelse av kontroll. Det er noe du velger. I en verden som ofte føles som om den tar ting bort når vi blir eldre, bevegelighet, energi, uavhengighet gir gange noe tilbake. En stille form for makt. Så, hvis du ikke allerede har gjort det, gjør dette til en del av din daglige rytme. Du trenger ikke et treningsstudio. Du trenger ikke fancy klær. Du trenger bare dine egne 2 føtter og litt engasjement. Hvis du fortsatt ser på denne videoen og finner disse innsiktene verdifulle, vennligst kommenter nummer 2 nedenfor for å fortelle meg at du er her. Og hvis du ikke har abonnert ennå, anbefaler jeg at du abonnerer og slår på bjellen så du ikke går glipp av noen videoer. Din støtte hjelper oss med å fortsette å lage godt innhold for å informere og inspirere deg. La oss gå videre. Nummer 3. Dyp pusting og mindful ro. Blant alle vaner vi overser, kan denne overraske deg mest, men den er også en av de mest kraftfulle, daglig dyp pusting med mindful ro. Ja, bare sitte stille, puste dypt og la tankene roe seg i noen minutter hver dag kan ha enorme effekter på kroppen din, fra å senke blodtrykk og betennelse til å styrke immunforsvaret og til og med beskytte hukommelsen. La oss starte med hva som skjer når du tar langsomme, kontrollerte pust dypt ned i diafragmaen, ikke bare brystet. Når du puster på denne måten, aktiveres det parasympatiske nervesystemet, ofte kalt hvile- og reparasjonssystemet. Dette senker kortisolnivåene, reduserer hjertefrekvensen og demper betennelse, en kjerneårsak til nesten alle kroniske sykdommer, inkludert kreft, leddgikt og demens. Mange over 60 går rundt i en konstant tilstand av lavgradig stress. Selv om livet virker rolig på utsiden, kan kroppen være i alarmberedskap, bekymret for økonomi, helse, barn eller ensomhet. Denne stille stressen hoper seg opp. Og hvor viser det seg? I blodårene, i immunforsvaret, i hjernens hukommelsessenter. Men her er skjønnheten med dyp pusting, den avbryter stressyklusen. Bare 5 til 10 minutter om dagen ved sitte på et rolig sted, puste inn sakte i 4 tellinger, hold i 4 tellinger og puste ut i 4 tellinger, kan bokstavelig talt tilbakestille kroppens stressrespons. Denne ene vanen alene kan redusere risikoen for hjertesykdom, senke betennelse og støtte klarere tenkning. Nå legger vi til mindfulness, ikke komplisert meditasjon, bare handlingen og legge merke til tankene dine uten å dømme dem. Når det kombineres med dyp pusting, gir det hjernen din en mental dusj, og rydder opp i rotet som bygger seg opp i løpet av dagen. For eldre, spesielt de som bor alene, kan denne vanen være en gamesjanger. Den forbedrer humøret, søvnen og til og med styrker immunfunksjonen ved å redusere kroniske stresshormoner. Ta Frank som eksempel. Han er 82 og hadde hatt høyt blodtrykk i over et tiår. Medisiner hjalp litt, men bivirkningene tappet ham. Barnebarnet hans introduserte ham for dyp pusting og mindful ro. Han trodde ikke på det først, men han prøvde. 10 minutter hver morgen rett før frokost. Etter 2 måneder hadde blodtrykket hans forbedret seg,
Han rapporterte at han var mindre irritabel og mer fokusert. Han begynte til og med lese igjen, noe han ikke hadde gjort på mange år. Dette er ikke magi. Det er biologi. Pusten din påvirker vagusnerven direkte, som forbinder hjernen din med store organer. Når den stimuleres gjennom dyp pusting, forbedrer den fordøyelsen, regulerer hjertefrekvensen og reduserer systemisk betennelse. Det er en liten handling, men det kan føles som å ta tilbake kontrollen over en kropp som noen ganger føles uforutsigbar. Å puste dypt og sitte stille er ikke gjøre ingenting. Det er en av de mest kraftfulle tingene du kan gjøre. Det sender en melding til hver celle i kroppen din, du er trygg. Du har det bra. Du kan helbrede. Hvis du aldri har prøvd det, ikke bekymre deg for å få det perfekt. Bare sitt, pust sakte og vær snill mot deg selv. La tankene vandre. La kroppen roe seg. Og legg merke til hvordan dag for dag, klarheten din skjerpes, spenningen mykner og energien kommer tilbake. Denne ene vanen, praktisert konsekvent, kan være grunnlaget som lar alle de andre vaner fungere bedre. Den demper det indre kaoset slik at kroppen din kan fokusere på det den er designet til å gjøre, reparere, gjenopprette og blomstre. Nummer 4. Kaldtvannseksponering. Det kan høres litt ekstremt ut, men denne neste vanen av stille skap bølger i verden av lang levetid og helbredelse, og den er overraskende enkel, kaldtvannseksponering. Ikke nødvendigvis isbad eller polardykk, men bare en daglig skylling i kaldt vann. Enten det er en rask dusj eller å sprute ansiktet og armene med kaldt vann fra springen, kan det utløse en kraftfull helbredelsesrespons i hele kroppen. La oss sprite det ned. Når kroppen din kommer i kontakt med kaldt vann, selv kortvarig, går den inn i det som kalles en kontrollert stressrespons. Blodårene dine trekker seg sammen og utvides deretter, noe som forbedrer sirkulasjonen. Hjertefrekvensen senkes, og kroppen din frigjør en bølge av noradrenalin, et naturlig kjemikalie som reduserer betennelse og øker humøret og mental klarhet. Kort sagt, kald eksponering vekker kroppen din og får den til å fungere mer effektivt. Våre forfedre var utsatt for skiftende temperaturer hele tiden. Kroppene deres var vant til å tilpasse seg, men det moderne livet med klimakontroll, varme tepper og lange, varme dusjer har gjort oss litt for komfortable, og denne komforten kan over tid redusere kroppens motstandskraft. Kaldt vann tilbakestiller dette. Det styrker det vaskulære systemet, trener kroppen til å reagere mer fleksibel på stress og hjelper til og med å skylle ut giftstoffer ved å stimulere lymfesystemet. Og her er noe viktig, gjentatte studier viser at mennesker som regelmessig utsetter seg for kortvarig kulde, har lavere markører for betennelse, bedre immunfunksjon og til og med færre depressive symptomer. Jeg vet hva noen tenker, jeg er i 70-årene. Jeg hopper ikke inn i en kald dusj. Og det trenger du ikke. Du kan starte i det små. Prøv å avslutte den varme dusjen din med bare 15 sekunder med kaldt vann. Eller prøv å dyppe hendene og ansiktet i en bolle med kaldt vann om morgenen. Det som betyr noe er ikke hvor intenst det er, men konsistens. Ta Gloria, 76, som slet med konstant leddsmerte og hjernetåke. Barnebarnet hennes fortalte henne om kaldtvannskyllinger. Først lo hun, det er noe unge folk gjør, sa hun. Men til slutt prøvde hun å avslutte dusjen med 30 sekunder kaldt vann. Det var ubehagelig i starten, men innen 2 uker begynte hun å føle seg skarpere om morgenen. Knærne føltes mindre stive, og merkelig nok løftet humøret hennes. Hun sa det føltes som om hun sjokkerte seg selv våken, ikke bare fysisk, men også emosjonelt. Det er hva kulde gjør. Det rister oss ut av dvale. Det starter systemet på nytt som har blitt trege med alderen. Og for eldre voksne er denne typen stimulering gull verdt. Kroppen trenger ikke straff. Den trenger et lite dytt. Og kaldt vann er et av de mildeste, mest effektive dyttene vi har. Det er også bevis på at regelmessig kald eksponering øker noe som kalles brunt fett, en sunn type fett som faktisk forbrenner energi og hjelper med å regulere blodsukker og kroppstemperatur. For eldre som er bekymret for diabetes eller vektøkning, kan dette være en skikkelig bonus. Nøkkelen her er ikke perfeksjon eller tøffhet. Det er nysgjerrighet. Prøv det i en uke. En rask kald skylling, et sprut med kaldt vann i ansiktet før frokost. Se hvordan energien din endrer seg. Sirkulasjonen forbedres. Immunforsvaret styrkes. Noen ganger handler veien til helbredelse ikke om mer medisiner eller mer innsats. Det handler om å gjenintrodusere kroppen til dens naturlige rytmer. Kaldt vann kobler oss til rytmene.
Det handler ikke om ubehag. Det handler om vitalitet. Hvis du fortsatt ser på denne videoen og finner disse innsiktene verdifulle, vennligst kommenter nummer 4 nedenfor for å fortelle meg at du er her. Og hvis du ikke har abonnert ennå, anbefaler jeg at du abonnerer og slår på bjellen så du ikke går glipp av noen videoer. Din støtte hjelper oss med å fortsette å lage godt innhold for å informere og inspirere deg. La oss gå videre. Nummer 5. Dype pusteritualer. De fleste tenker på pusting som noe automatisk. Pust inn, pust ut, gjenta. Men hva om jeg fortalte deg at måten du puster på, spesielt etter fylte 60, enten kan bidra til sykdom eller bekjempe den? Denne neste vanen er villedende enkel, men den har kraften til å omforme din fysiske og mentale helse fra innsiden og ut, dyp, bevisst pusting. La oss være klare. Vi snakker ikke om kompliserte yogastillinger eller timelange meditasjoner. Det vi mener er et daglig ritual med dyp pusting. Bare 5 til 10 minutter om dagen med bevisste, langsomme pust kan senke blodtrykket, forbedre hukommelsen, støtte immunfunksjonen og til og med redusere risikoen for hjerneslag. Høres utrolig ut? Vitenskapen støtter det. Her er hvorfor det fungerer. Når du tar dype diafragmatiske pust, altså puster dypt ned i magen i stedet for grunn til brystet, signaliserer det til kroppen å gå over i det som kalles den parasympatiske tilstanden. Dette er din hvile- og reparasjonsmodus, det motsatte av fight-or-flight-tilstanden mange eldre ubevisst lever i på grunn av kronisk stress, ensomhet eller bekymring. Over tid holder kronisk rundt pusting kroppen din i en lavgradig stressrespons. Kortisol forblir høyt. Betennelse sniker seg inn, og nervesystemet kommer i ubalanse. Men med noen få minutter med dyp pusting om dagen kan du snu den briten. Du reduserer stresshormoner, oksygenerer blodet, øker sirkulasjonen og lar organene dine, inkludert hjernen, fungere bedre. La meg gi deg et eksempel. Georg, 81 år, hadde problemer med korttidshukommelsen og søvnen. Han tok kosttilskudd, unngikk koffein og prøvde puslespill, men ingenting hjalp. Så introduserte datteren hans ham for en 5 minutters daglig pusteteknikk kalt 4-7-8. Han pustet inn i 4 sekunder, holdt i 7 sekunder og pustet sakte ut i 8 sekunder. Først syntes han det var tåpelig, men etter en uke merket han at han sovnet raskere. Etter en måned kunne han huske telefonnummeret uten å skrive dem ned, og etter 3 måneder fortalte legen hans at blodtrykket hans hadde forbedret seg betydelig uten å endre medisiner. Det finnes også overbevisende forskning som kobler dyp pusting til forbedret hjerneplastisitet. Det betyr at det hjelper hjernen din med å forbli fleksibel, tilpasningsdyktig og ungdommelig. For eldre som er bekymret for hukommelsestap, demens eller fokus, er dette en stor oppdagelse. Enkelt sagt, når du puster bedre, presterer hjernen din bedre. Dyp pusting massegjør også dine indre organer. Hver gang du puster fra diafragmaen, utvider lungene seg nedover, og stimulerer forsiktig leveren, nyrene og tarmene. Det hjelper med fordøyelse, giftstoffutskillelse og næringsopptak, ting som ofte bremser ned med alderen. Og her er noe spesielt kraftfullt, dyp pusting hjelper eldre med å koble seg til kroppen sin igjen. Mange over 70 rapporterer at de føler seg frakoblet, som om kroppen deres er en fremmed eller noe de ikke lenger stoler på. Men å ta noen øyeblikk hver dag til å puste bevisst, og føle pusten bevege seg inn og ut, er en form for selvrespekt. Det er en måte å si, jeg er fortsatt her. Denne kroppen betyr fortsatt noe. Du trenger ikke fancy utstyr eller en klasse. Du kan sitte i favorittstolen din, lukke øynene og begynne med bare 5 langsomme, dype pust. Prøv å gjøre utpusten lengre enn innpusten. Det er hemmeligheten. Den lange utpusten forteller nervesystemet ditt at du er trygg. Du kan helbrede nå. Over tid kan denne lille daglige vanen bidra til å redusere symptomene på angst, leddgikt, fordøyelsesproblemer, tretthet og til og med støtte hjertehelsen din. Det er en ungdomskilde som gjemmer seg i full åpenhet i noe du har gjort hele livet, men sannsynligvis aldri fullt utforsket. Hvis du noen gang har følt at helsen din er utenfor din kontroll, start med pusten din. Det koster ingenting. Det tar lite tid, og det har potensial til å transformere måten du føler, tenker og beveger deg gjennom verden i alle aldre. Nummer 6. Konsistent søvn-våken tidsplan. Mange eldre tenker at dårlig søvn bare er en del av å bli eldre, noe du bare må akseptere. Men hva om jeg fortalte deg at å gå til sengs og våkne til samme tid hver dag kunne være en av de mest kraftfulle tingene du gjør for å forebygge sykdom og til og med forlenge livet ditt? Denne siste vanen kan virke vanlig, men den har ekstraordinær kraft,
opprettholde en konsistent søvn-våken tidsplan. Her er hvorfor dette betyr så mye. Kroppen din går på 24 timers intern klokkekalt døgnrytmen. Den kontrollerer når du føler deg våken, når organene dine fungerer best, når hjernen din er skarpest, og til og med når immunforsvaret ditt er mest aktivt. Men når vi blir eldre, kan denne interne klokken bli kastet ut av kurs, spesielt hvis vi holder oss oppe for sent og ser på TV, tar tilfeldig lur i løpet av dagen, eller står opp til forskjellig tid hver morgen. Og når rytmen din forstyrres, lider alt fra blodsukkeret til hukommelsen din. Å gå til sengs og våkne til samme tid hver dag, også i helgene, hjelper med å gjenopprette og beskytte den rytmen. Når kroppen din vet hva den kan forvente, kan den forberede seg, frigjøre de riktige hormonene til rett tid, reparere ved mer effektivt under søvn og holde betennelse i sjakk. Forskere oppdager nå at uregelmessige søvnmønstre er knyttet til hjertesykdom, kognitiv nedgang og til og med et svekket immunforsvar. Men de gode nyhetene er at dette er en vane du kan starte i kveld. La meg fortelle om Fransil, som er 78, i årevis slet med urolige netter og tåkete morgener. Hun prøvde piller, urtete, varmebad, men ingenting fungerte. Så foreslo barnebarnet hennes, som hadde studert helsefag, noe annerledes, gå til sengs til samme tid hver kveld, stå opp til samme tid hver morgen, og hold deg til det uansett, selv om hun ikke så godt. Hun var skeptisk, men innen 3 uker begynte hun å våkne uten vekkerklokke. Energien hennes kom tilbake.